Ja, hjertelig velkommen til nok en episode av Oklin podcast. Podcasten som har utviklet seg til å bli en slags psykologtime for i hvert fall meg og Chris Håvard, der vi har betømt oss ordentlig, men det er bra vi har en bærska kollega som er litt mer rolig som skjæra på tunet, for å si det slik. I dag har vi kommet til episode 11. Er det? Ja, 12. Eller 12? 12, ja. Herregud. Det går for fort. Det var påske, så jeg sonet helt ut. Har dere hatt en fin påske, Kara? Ja, bypåske. Bypåske, ja. Dere klart å koble av? Ja, jeg klarte det i hvert fall. Steik. Kristoffer, da. Har du klart å koble av? Jeg klarte litt sånn ute. Så ja, okay. onsdag igjen, da begynte jeg å ta koble av. Ja, men det er jo da liksom de røde dagene offisielt tiltegn, da. Mandag, tirsdag og onsdag så var jeg bare møkka lei og gjemte meg ut i bilen og skrudde ting og hadde det fantastisk. Hvorfor, hva var du møkka lei av da? Nei, liksom kommer du skal ha ferie og så skal du vite at du måtte avlyse Bergens tur på grunn av nye smittevernråd, ikke sant? Og så skal du vite at åja, nå skal jeg ha fri i 7 dager, men jeg skal sitte nøyaktig i den samme stuen, bare at jeg egentlig ikke, men jeg forslår, men jeg skal egentlig ikke gjøre noe. Det er deprimerende altså. Ja, der kom en knekk da. Den ser jeg. Nå men, glemte jeg å introdusere dere, men nå er vi på episode 12, så ja, Chris Håvard, han er bergenseren, og Torstein er fra Sjåk, og jeg er Atle fra Volda, så for dere knekker den krimgåta med hva dialekt vi prater og hvem vi er, så det blir jo kjempespennende. Litt sånn forsinket på oss i krim da. Ja. Bare for å ta igjen det tapte som Tine tok fra meg i påska. Jeg vet ikke om jeg begynner å bli gammel eller hva det er, men den her melkekartongen til Tine med krimgåte som har vært hver forbanna påske siden jeg ble født og før den tid, den var liksom vekk. Ja, men og, de fikk jo litt best da. Ja, det fortjener deg, fordi den der erstatningen der da, er jo altså, de er for fremtidsrettet og digitale da. Tine er vel i 2050 da, i sammenlignet med meg da. Men jeg kjenner det at den der helsike som melkekartongen med krimgåte på, som det ble en snakkes her på kontoret, det ble en, til og med på butikken, liksom, folk bare, ja, har du løst det nå da? Og bare, ja, nei, og så, altså det blir en small talk da. Mm. Og hjemme rundt frokostbordet så sitter vi liksom og er sånn førstemann og knekker gåta, men nei, nå vil jeg at vi alle skal bare sitte på telefonene igjen og ikke snakke med hverandre. Det er liksom det som er målet til Tine da. At vi enten et produkter der, eller ikke ser på hverandre. Så, ja, jeg tror det hadde lagt bak med det der, det hadde jeg hvis ikke, så nå skal jeg elegant gå videre. Jo, men, ja. Men så det de basically gjør er at de oppfordrer til mer mobilbruk rundt et samlet familiebord. Ja. Ja. Klapp på skulderen. Så jeg kjøpte kumeierienes i melk i år, faktisk. Og der var det sånn påskeeggjakt. Dritkoselig. Så det var det første måned å finne deg. Og hev ikke de seg rundt og skjønte det at her er et marked vi bare kan ta? Jo, på butikken jeg kjøpte melk på, så var det knapt noe kumeier i melkekartong igjen. Mens Tine var det stappfullt av. Ja, det er gøy. Så jeg får håpe det gjenspeiler. Eller kanskje jeg bare er gammel og gretten og ikke henger med på utviklingen. Så det er. Neida. Men nok om manglende påskekrim. Jeg kjøpte meg et Donald-blad, og der var krimgåte, så det var helt perfekt. I dag så har jeg i grunnen ikke sånn planlagt noe voldsomt. Jeg har i grunnen ikke planlagt å dømme meg for med melkekartong frustrasjon heller. Men vi har jo litt vi skal preike om. Kristoffer, du er jo i ekstase fordi du har vært og lånt noe utstyr og... Torstein, du driver nå, i går var du ute og produserte, og i dag skal du klippe deg ihjel. Og, ja, stemmer det. Du har vel en konto du vil vi skal følge også? Stemmer. Så, hvem tar dere som vil være først i dag da? Begynn du, Torstein. Ja. Ordet er ditt. Yes, takk. Jeg er ukas følgefredag. Det er en Oscar Westerlind, og det er en kar som først og fremst slo seg opp på TikTok for cirka et år siden. Og det er egentlig, han spiller litt på det med sinne humor da. Sånn er ekstremt sint, og så rantet han om ting da. Gøy. Ja, det er veldig gøy. Men det er det det startet som, men i ettertid så har han nå begynt med podcast, YouTube og streaming og alt mulig da. Så det er en artig å liksom se hvordan han slår seg opp, liksom bygger seg opp en stor følgebas som er liksom gjør alt mulig da.
Så det kan være verdt å sjekke ut på både TikTok og Instagram for så vidt. En TikTok-anbefaling, ja. Ja da. Hør der du. Ja, den blir nå linket til i bloggen. Ja, vi har nå egentlig en sånn framsnakkspalte, men den, den har merget med Chris Håvard sin dings i dag, så Chris Håvard, scene ID. Ja, takk, takk. Nei, det begynte jo at surfet foto.no da, det skjer jo av og til. Og så dukket det opp et, et kamera som jeg aldri hadde hørt om før, som lå der. Og så var det liksom prisklasse gjennomførbart, eller overkommelig. Og så begynte jeg liksom å tenke, dette er det jeg har sett etter kjempelenge, men ikke funnet. Jeg har ikke visst at det er dette jeg ser etter, men det hadde alle funksjonene på en måte har letet etter. Jeg har bare letet på feil sted. Det viste seg at dette kameraet ble lansert i oktober, så det er egentlig flunket nytt, og folk har ikke skjønt at det, det finnes enda. For hver gang jeg snakker med folk om det, så er det sånn, hæ? Finnes dette? Wow, så kult. Og så har jeg egentlig brukt veldig, veldig mye tid i påsken på å se absolutt alt av YouTube-reviews som finnes av dette kameraet. Og det har jo selvfølgelig bare bygget meg opp da på at dette er liksom, dette er det vi skal ha. Og så tenkte jeg å være litt lur og spørre om en demo for å liksom faktisk få teste det og se at er dette, er det så bra som jeg tror det er? Funker det for det jeg vil at det skal funke til? Og her kommer jo fremsnakken inn da, for da sendte jeg selvfølgelig en mail til vår kjære Rolf hos foto.no og sa, Rolf, jeg trenger en demo på dette. Og Rolf fikset opp, så i går så var jeg ute i Sandvika hos importøren i Norge og hentet et kamera. Og, altså, se på det. Det er så lite for dere som bare hører da. Altså, det er så lite. Det, hvis du tar fire GoPro og setter sammen til en kube, så har du størrelsen på kameraet. Og det har så mye sånn skruhull, så du kan montere det i hva som helst, vet du. Og du skrur på linser, så du kan bytte linse. Så du får på en måte, ja, altså, du kan montere det hvor som helst. Men det som er rått er at du har ordentlige videokontakter. Du har SDI, du har full size HDMI. Og på toppen av det hele så har du nettverksport som gjør at du kan gi strøm til kamera over nettverkskabel, og du kan pinne med styre alt av innstillinger, sånn at du kan egentlig bruke dette kameraet i en flerkamera setup og få de samme funksjonalitetene som kameraene og linsene til en million koster, og du liksom, du får det ned i en helt annen prisklasse da, og kamera koster 25 000 med moms. Det er jo liksom, og optikken det bruker er optikk som det finnes mye av brukt, og er for så vidt relativt billig i forhold til Sony optikk da. Så ukens dings er rett og slett et nytt kamera som har så sinnssykt mye muligheter. For det er så lite, det som er tilkoblinger. Du kan koble til og bruke både HDMI og SD samtidig. Og i tillegg så har det innebygget streaming, så det kan streame rett fra kamera. Det er bare, altså, ja. Hva heter det kamera? Så, Hva heter det kamera? Det er Panasonic. Det heter Lumix BGH1. Og tro meg, her har jeg skrevet mye feil mellom G og H1. Det hørtes ut som en forkortelse, eller sånn her stryk fra barnehage. Ja. Yes. Og tro meg, jeg har skrevet byttet om på de bokstavene så mye. Men det som er at det basically så er det et Panasonic GH5 eller GH5S, som da er et sånt speilløst sperrefleks, holdt på å si, altså et systemkamera. Så det de rett og slett har gjort er at de har tatt det kameraet og så har de puttet inn i en boks, og så har de lagt på to proffe funksjonaliteter som SDI ut og SDI inn for at du kan synke det opp hvis du har flere kameraer og sånn. De har en software til Mac og PC, så nå har de styret 11 sånne samtidig over internettkabelen. Og da snakker vi alt av innstillinger, fokus, hvit balanse, farge. Altså, jeg bare satt i går og slidet på ting. Og fokus og zoom og så det som er da. Og ja, nei, helt steikerått. Så Panasonic Lumix BGH1. Er altså navnet, og det er rett og slett bare et speilløst kamera i en boks da. De har bare gjort om til en boks.
Størrelse med en Big Mac. Ja, litt mindre. Litt mindre, lomme cheese. Og veier bare pittelitt mer. Ja. Så, og for å bare ta det et enda skritt videre da, det er Netflix approved. Oi. Nei. Ja. Så alle streamingene er fremover kjøm til å havne på Netflix. De er i hvert fall kamera, det skal i hvert fall ikke stoppe at kamera ikke er godkjent. Nei. Så får vi jo så står det vel på innholdet da, men teknikken skal ikke det stå noe på. Og det filmer jo da selvfølgelig full ekte 4K. Det er ikke noe sånn oppskalert tulle 4K. Det er ekte 4K-sensor. Og drøyeste settingen var vel 400 megabit i sekundet i 4K. 25p. Rått. Så, også to SD-kort slots da, så du kan record forever. Nei, ukens dings. Den finnes hos Oakland om ikke veldig, veldig lenge. For å si det sånn. Link på bloggen. Forhåpentligvis tre stykk i et flerkamera setup i kraftaren. Så det var ukens dings. Jeg håper det var nesten like entusiasme som mikseren sist. Og, ikke like sterk dramaturgi da. Nei, men ja. Forrige gang så hadde du liksom vendepunkt og møtte motstand og, men overkom. Ja, men jeg kan legge på noe negativt. Ja, gi den litt slakt, og så må du snu igjen da, og ja. Slutte på noe positivt. Ja. For han har jo, ja, første slakten er jo for så vidt at den demomodellen jeg har fått, den har en feil. For de har vært smart, de har laget ordentlig vifte som blåser rett gjennom. Men det første skjedde når jeg skrudde det på var at jeg fikk beskjed om at viften ikke virket. Ja. Så etter å ha googlet et par ganger så har jeg funnet ut at den feilmeldingen betyr at du må levere det tilbake. Men det skal du jo, for det er et demokamera. Ja. Så det er greit. Men det er jo litt skummelt hvis det... Det er jo litt skummelt å bli utsatt for de kameraene som har feil da. Mm. Men for å håpe at det var et engangstilfelle. Det andre er jo at, som dere kanskje har registrert, det finnes ingen skjerm. Mm. Og det er... Jeg forstår hvorfor det ikke er skjerm, men så finnes det et annet produkt som heter Z-Cam. De har et lite sånn display her oppe. Du får ikke sett preview av hva du filmer, men du får sett innstillingene. Ja. Så du vet på en måte sånn. Og det er jo selvfølgelig et rød lys på rekknappen når du går i rekk, så du vet om du recorder eller ikke. Det har et lys som sier at kamera avler på, men du har ingen måte å se noe på. Men jeg forstår hvorfor de har gjort det, for tanken er jo at du skal kunne bruke kamera til alt mulig, og da bygger du bare på de funksjonalitetene du vil ha. Og det er jo mer enn nok festepunkt for å feste en liten 5-tommer skjerm. Og det som er kult, som jeg testet i går, er jo at når du bruker både HDMI og SD samtidig, så skjønner han at åja, vi tror at du bruker SD til flere kamera, så vi lar det signalet være clean, og så bare putter vi på alt av meny og overlays på HDMI da. Okay. Og så fant det seg en knapp for å bare flippe det, hvis det skulle være motsatt da. Så de har på en måte, de har tenkt, og så er det ingen XLR innganger, men de har en mini jack in, men de har en hot shoe. Så de har en sånn XLR-modul som du setter oppi, så har du lyd. Og det jeg også fant ut er at det er intern mikrofon, for det sendte lyd i går, uten at det er koblet til noe som helst. Så nei, det er utrolig spennende kamera, og til 17. mai, Atle, når vi skal ha et spennende prosjekt med krafteren, så kan det være at det blir montert noen sånne på taket, altså. Nice. Jeg har prøvd å se om det finnes regntrekk. Det gjør det. Det er bare ikke, det står coming soon. Men det er jo så lite at du kan jo pakke det inn i noen brødposer og gaffateip liksom. Mm. Så nei, jeg tror vi skal starte med reviews altså. Men det her, ja. Wow. Det var ikke mye slakt da. Det var veldig konstruktiv kritikk. Så ja, men, det er jo tydelig at produktet er bra, så du skal få slippe å snakke. Ja, men jeg tror det er bra. Og jeg har faktisk liksom testet, men jeg har ikke testet i produksjonen da. Det er noe der du liksom virkelig får sett på det da. Er det noe vi skulle ha sånn grafikk, sånn brrrr, terningkast, yes. Me. Ja. Ja, men dette er liksom alt jeg har sett etter da. Ja. Nei, men thank you. Yes, takk for meg. Så, men du skulle framsnakke, altså ja, framsnakken går til foto.no og Rolf. Det går til foto.no for å alltid fikse ting
når vi spør. Og vi, jeg sender jo mye mail på utstyr og tilbud i hytte og pine. Og så snur jeg retning om bestemmer meg, og så er det VM i frem og tilbake. Men så ukens fremsnakk går rett og slett til Rolf. Og grunnen til at jeg kommer nå og ikke tidligere, nå var jeg litt ekstra glad siden jeg fikset en demo for meg. Og når jeg da fikk kamera rett, altså jeg måtte pakke det opp, det var uåpnet, så innså jo at her er jo selvfølgelig ikke noe linse. Og det er jo et linsemount som vi ikke har, så da måtte jeg jo ringe Rolf igjen og si, du Rolf, jeg må ha en linse også, jeg. Og han ba, ja, klare, ligger klar i barcode, bare stikk innom. Nei. Så er det liksom, ja, det fortjener en framsnakk. Bra. Det. Det er en ting som slo meg nå, så jeg egentlig tenkte litt på vi måtte snakke om i en podcast, så vi kan nå kanskje nevne det litt nå, og det er folk som er dårlige på timen når de sender e-post. Jeg har tenkt i meg selv at det er lite empatiske e-poster, for å si det sånn. Og da tenker jeg mest på når på dagen de bestemmer seg for å sende en mail som handler om ganske mye, og så skal det liksom være hyggelig da, og liksom forsvare tidspunktet de sendte mailen på med å si at det haster ikke, altså bare ta det på mandag. Men så har de sendt e-posten sånn i 3-4 tider på fredag, og det er veldig sånn klassisk klisjé. Men til større den klisjeen her blir, til mer irritert blir jeg når det skjer. Og sånn som før påske også fikk jeg en mail sånn veldig tett opp til de røde dagene som kom da. Og med sånn her, det er jo selvfølgelig påskeferie nå, men hvis du bare kan ta det rett etter ferien, så er det supert. Ja, men dette her tek jo en dag. Så jeg bare lurer på hvorfor. Og så lurer jeg på, får dere sånne e-poster fortsatt? Eller er det bare jeg som sitter med det her? Åja, fortsatt har de noen gang stoppet. Men du har glemt en helt annen variant av disse e-postene da. Og det er jo det som, det er jo uavhengig om det er ferie eller om det er helg, men det er de som kommer godt etter arbeidsdagslutt. Og jeg skal være først til å si at jeg er en del av problemet, for jeg sender mye mail etter arbeidstid, men jeg forventer heller ikke svar på dem. Jeg legger ikke opp til at jeg forventer at dette haster, du må svare i kveld. Jeg sender det da, for det er da jeg har tid til å ta tak i det, og så svarer de når de har tid. Men da er det på en måte, da kan jeg huke det av min samvittighet da. Men jeg får de mailene som gjerne kommer langt etter arbeidstid, og så er det superhast. Vi trenger en pris på dette, og det må skje nå, for vi skal ha et møte, og da. Og jeg slenger meg rundt og sier at selvsagt, vi skal hjelpe, vi skal fikse, men jeg har masse oppfølgingsspørsmål, og jeg er avhengig av denne informasjonen. Men da haster det ikke så mye lenger. Nei. Altså, det haster kjempe mye, og så sier jeg, men jeg trenger litt mer fra dere, og så er det bare ingen svar. Og jeg synes den er egentlig verre. Ja. Den er faktisk ganske grusom. Ja. Men, og jeg skjønner at ting skjer, altså, vi er jo flinke på å kaste oss rundt, ingen tvil, og vi har ikke noe imot å kaste oss rundt. Men når det liksom, når vi gjør vår del og så stopper det opp igjen, det synes jeg er, ja, det, ja. Men jeg mener at e-postkommunikasjon, det sier veldig mye om folk, faktisk. Ja. Det er nesten sånn at vi burde ha kontaktet et eller annet universitet og forsket på noen psykologi-greier, bare på hvor, eller akkurat nå begynner jeg å høre som her VG eller Dagbladet-test da. Hvilken person er du utifra dine e-postvaner? Ja. Men nå kan vi bare ta opp en ting når du er på e-post. Å fy faen. Og dette har vi snakket om i 5 år. Reply all-knappen. Det var mitt neste punkt. Er det så jævlig vanskelig når du ser at det er flere på den e-post-tråden og trykker på svar alle i tråden? Jeg mener at dialog i e-post-tråd er helt grusomt. Og jeg tror jeg nevnte det til deg et par dager siden. Ja. At alle dialoger som er tenkt i en mail-tråd, det er døden da, for der er aldri noe, du har alltid noen som begynner å svare sånn kort, og til og med folk som bare svarer med en smiley i en mailtråd, og det gjør mailtråden helt grusom. Og da har du andre siden av reply all igjen da,
Ikke trykk reply all hvis du kun skal sende en smiley. Ja, eller ikke send smiley på mail. Altså, en e-post skal være informativ. Det ikke en chat. Nei. Og, ja, og det her reply all-greiene, altså, jeg har opplevd senest denne veka her, å få liksom, altså, det var ikke jeg som startet mailtråden, men det ble startet en mailtråd, og så var det en til deg som svarte, og så var det kun jeg som fikk svaret da. Og jeg skjønner ikke hvordan det går an. For jeg var jo ikke hovedavsenderen av e-posten, men av en eller annen grunn så er den klart å bare plukke ut meg da. Og ja, og der kommer liksom reply in, all in. Altså, jeg føler at folk mangler en sånn grunnleggende opplæring i hva liksom tilfeltet betyr, hvor tid bruker man kopifeltet, og hvor tid bruker man blindkopifeltet. Her føler jeg liksom at skal vi arrangere Teams-kurs, eller hva liksom? Men jeg lurer på om vi, kanskje vi burde lage et eller annet, sånn slik bruker du e-post, og da tenker jeg ikke på det tekniske. Og hvor kryptert det skal være og sikkerhet. Da tenker jeg bare, hvordan kan du kommunisere ordentlig på e-post? Effektivt kommunisere. Altså, jeg har ingenting imot at folk skriver på dialekten sin, for eksempel, eller er litt humoristiske og skriver litt mindre firkantet enn det som det ofte kan bli. Det er bare gøy at det er personlig og en hel litt humor. Men prøv å skrive færrest mulig e-post liksom, i en korrespondanse, og la deg være superinformativ. Bare tenk at det fortsatt er noe du sender i posten. Mm. Og at du må liksom bare få mest mulig fram, og ikke forvente at alle skal svare OK. Eller, altså, hvis du absolutt må svare, så kan du skrive det. Da. Det ser enkelt det her. Vennligst bekreft at du har mottatt det her. Mm. Og det er noe greit. Men ja, nei, det er ofte ting som irriterer meg når det kommer til e-poster, men samtidig vil jeg også gi litt pepper til diverse e-post-tjenester. Sånn som mail-appen på Mac-en min til tider han er ganske idiot når det gjelder å finne e-poster jeg søker etter, selv om jeg nesten skriver avsender og emne, og nei, den finner ikke, den er bare vekk. Ja, og så må jeg liksom begynne å scrolle tilbake for å finne det. Ja, men altså, vi bruker jo Google Suite, så vi bruker jo basically Gmail sin tjeneste med eget domene. Ja. Google er verdens beste søkemotor. Ja. De skanner hver eneste mail som kommer inn, og det går faen ikke an å søke. Nei. Altså, har du prøvd å finne mail på gmail.com? Nei. Eller i hva som helst mailprogram da. Det er jo ingen som har knekt koden. Det er ikke sånn at Bing og Microsoft er noe flinkere. Men hva er det som skjer? Hvor vanskelig, altså, du har verdens beste søketeknologi. La oss ta det over til å søke i bare tekst. Vi klarer å søke i bilder. Jeg klarer å finne, hvis jeg søker på Eiffeltårnet, så klarer jeg å finne alle bilder som ser ut som Eiffeltårnet for meg. Men de klarer ikke å søke i tekst. Og gjerne finner jeg fra 2014 først liksom. Det er sikkert jeg var ute etter. Ikke tenk på det. Nei. Men du hadde jo en ganske artig mail. For å trekke frem litt artig vrier på mailer da, Atle. Vi hadde jo en mailtråd der vi skulle bekrefte en bestilling. Og i stedet for at du skrev OK eller kjør, så la du med en lydfil fra CSS Go, der de sa Go, go, go! Go, go! Ja, nettopp. Counter-Strike. Nej, men jag ser det lov, det är kryddre. Det var liksom det som bekräftade. Så nej, jag kände att jag trengte att snacka om detta idag. Så du då, Torstein, du syns det funkar bra på mailen du kanske? Ja, nej, jag har haft några problem med sökning faktiskt. Som regel funnit mailen min i Apple Mail appen i alla fall. Jag skulle ut på en stream för var lite för påske då, ett par dagar för påske. Og så hadde jeg fått noen dager i forveien, så hadde jeg fått en veldig ryddig mail. Men den lå jo selvfølgelig langt inn i mailtråden da. Så da lå det liksom, her er adressen du skal til, her er telefonnummer til den du skal streame, så du kan ringe når du kommer frem. Og så tenkte jeg jo at da var den informasjonen fantes, hadde jeg observert det. Og så gjorde jeg en feil, jeg kopierte det ikke over i et notat, så det lå øverst i notatene på telefonen min. Så i det jeg satt meg i bilen og skulle bare finne den mailen litt fort, eksisterte ikke. På duftet. Jeg har ikke funnet den etterpå da. Jeg er bare borte vekk. Sånn. Og da måtte jeg jo finne telefonnummer til noen andre for å så ringe de og du. Den adressen, hva var den igjen? Og det er jo litt flaut da. Men sånn, bare søk bare meg. Den adressen finnes ikke.
Hadde jeg visst hva adressen var, og hadde søkt på adressen, så hadde jeg sikkert funnet det da. Men det er jo en som ringer UPS og ber om en faktura, og du må ha fakturanummer for å få en kopi av fakturen. Nei. Jeg tror vår neste kaffekopp-kolleksjon, så står det oppskrifter på hvordan det fungerer på e-post. Sånn tips og triks på vaksinen. Yes, det er genialt. For den står jo ofte i nærheten når du skriver mail, koppen din med... Det er vår måte å få ut budskap til verden, ja. Ja, jeg tror kanskje vi vinner på noe der. Så med den ekstremt gode ideen som jeg nå skal ta patent på, så... tror jeg vi runder av vår podcast i dag. Det var godt å få ut litt frustrasjon om e-post og få et tips om en rageande TikToker. Det må jeg nå se på. Og et nytt lite spennende kamera på størrelse med en Happy Meal. Jeg prøver å finne en McDonalds-metafor på død og liv her. Jeg vet ikke hvorfor jeg hengte meg opp i det. Og vi har fått fremsnakket av vår kjære utstyrsshoppemekka foto.no. Så nei, men det var godt det her, Kara. Så skal dere få lov til å gå tilbake igjen til arbeidet. Jeg tenkte jeg det samme, så da må jeg runde av med ja, faen, kanskje det her med kunne være et t-skjorte. Uansett hvor du er hen, hva dag det er, når på døgnet, og så videre og så videre. Du hørte på den episode her. Takk for at du hørte på, og vi podcastes igjen i fremtiden på en ny episode, eller i fortiden på en gammel episode. Takk for laget. Ha det. Ha det.